Han er lokalkjent. Ja, jeg er vel lokalkjent. Vi er helt sprunget her i denne heia i snart i 60 år. Fra han var gudunger, men det er ikke så tid jeg er på toppen av armen på Gaustadvia, men det er det av og til. Nå er vi på Via, Kjensgarknuten, men Ole Espeland sier at Kjensgarknuten er vel den knuten på andre siden. Og liten Kjensgarknuten her ute, men på toppen av Gaustadvia. Det skal være 610 meter over havet. Og her bygde de varen opp, jeg vet ikke, det var sikkert før første verdenskrig, for Ole Espeland som er her i dag, han forteller det at far hans, Zacharias, gikk her under første verdenskrig og tente i lykt. Da de hadde sånn vardemerke, morgen og kveld. Men så hadde denne varen rotet ned, og så på 1999 så bygde historielaget her i Kvinesdal oppfattet den i dag. Og når dere ser, denne varen ligger vel i Hegebostad. Sognegrensa gjenger vel her ute i dalen, tror jeg. På den rinna der. Og den heia der bort med masta, det er Haugeheia i Kvinesdal. Der er Statnett i mast. Og så ser du helt bort i horisonten der Norskarknuten over Kleiven i Kvinesdal. Og lengst i vest så kan du se i Skimta i mast, det er skykula i Bjerkreim. Og bakom herrene, men vi kan ikke se den, og i steile hei som heter Dobbeskårheia med Frøysvannet. Den ligger over en plass som heter Torjusetet. Det hørte til Hauan i gamle dager, nå hører det til Moisheim. Og der fortalte de at en freløse mann som heter Torjus, de gikk og bar mat fra Bjørnstøl og Bergstøl, så han var sikkert vært derifra. Og langt inne der kan dere se den værradarstasjonen inn med Staksteinsknuten mens de med Skådheia. Og den gjorde det godt for oss. For jeg kan ikke være på min eie, men det var noen år siden de ville planlegge vindmøller ved hele heia her. Men så fant de ut det når det ble fornimmet den værstasjonen, så det ble refleks. Og det var det mange av de som grunneierne der som var glad for rundt her. De kan se det jo med lista nå. Så her er vi utsikt over heian, her er han rundt. Her bort vi ser det ved Konsmo, Høyland i Konsmo, det er der som ligger i nordøst der. Der ser du veien på praktestien mellom Kås og Undeland i Kås. Men ja, denne varen ble oppbygd i 1999, og da tusenårsskiftet, da skal vi brenne bål her. De fløy inn med helikopter, vi kan enda se noen av de der stengene som ligger og fløy inn ved. De fløy list inn fra lista, og så bygde vi opp en varde her og skulle tenne nyttårsaften på tusenårsskiftet. Og meg og naboen min Odd Hidreskogen, vi var inne her og tente, men da den kvelden var så tjukk med skott, at det var eneste var åkken som ble sett den. Vi hadde tent her, så tog vi bildet av den, og vi kom ned rundt fjellet der, så så vi den ikke. Heldigvis var det noe snø som vi hadde sporene å gå etter fra Hellestrand, og vi høyste hadde fare vilt av lørtninger. Men vi fikk da sett fyr på den, ja. Og denne veien her, jeg vet ikke om det var sånn voldsom ferdselsvei over heia, det var mellom Gaustad og Espeland, så var det nok en del trafikk før i gammel tid, men jeg kan nevne fra under krigen i 1945. Våren i 1945, da kom tyskerne jo til Hauan og arresterte farmen og 3 onklene, da dreifte de over heia her og ned til Espeland, de kom ned. Da i 28. mars i 1945. Og vi er med Ole Espeland her, han minnes det, og han over 80 år og så stilt opp her i dag, og det synes jeg er sprekt gjort at folk på over 80 stiller opp på denne lange turen. Jeg tror vi skal gi han en god klapp. Så vil jeg si takk for meg. Jeg vet ikke om det var noe mer i. Ja, takk, Kristian. Det var veldig greit. Hvis dere stender, hører dere meg nå? Hvis dere stender her og snur dere rundt, så ser dere omtrent ja, 70% av Vest-Agder fylke. Langt over, og det er sannelig ikke lite. Og nå skal vi høre med han Ole Espeland. Han er over 80 år, og han er greit å komme opp her. Fantastisk godt gjort. Nå kommer jeg, Ole.